Jeg skal dra og trene. Jeg tok jo piercing i går, men det kjennes bra. Og jeg har en sportsbh som ikke er sånn alt for stram. Og så er det innlegg som beskytter, og den her er ikke noe særlig stram. Dagens luke nummer 16. Så sykt deilig at jeg fikk den her. Den er fra RFSU, er Oh Yes Orgasme Gel. Hvis ikke dere har prøvd den her orgasmekremen, så er det her den beste. Jeg har den fra før, og nå har de byttet. Altså, jeg har hatt den så lenge at de har rukket å bytte print på den og sånt. For jeg hadde jo et samarbeid med RFSU for et år siden eller to. Da fikk jeg blant annet den her. Den er så bra. Det er den beste orgasmekremen jeg har prøvd noensinne. Try it. Dere må også få se hvis ikke dere har sett hennes da. Nå er det jo midt i flyttinghus her. For det er litt rotete. Ja, det er ikke så rotete da. Det er helt greit at vi flytter inn på mandag, meg sier. Ja. Sånn ser stua ut. Altså, det er drømmeleiligheten, og så er det balkong der vel. Gjesterom med kontor. Slash kontor. Minni har sin egen hule under der. Så hvis man har sex her, så ser man rett inn i dåsa. Så jeg skal ta meg noen hit. Teste det. Og se på den her. Det ser ut som et hotell. Akkurat sånn. Ja, det er dritfint. Om jeg kan si det selv. Ja, selvfølgelig kan man si det selv. Burde du være solgt? Skal det være. Sånn gangen. Og så er det bad her. Så fancy det badet her. Fy til rakkeren. Se på det. Og den dusjen da. Ja, her er plass til. Fire stykker, hvis man har lyst til det. Og speil med sånn lys på siden, masse, altså svart, dritfint. Mm. Sånn, og så er soverommet her. Tar jeg bare leilighetstålen. Lite kaos, men det er jo så, det er litt av skjermen. Ligger du her, du da? Har du fått nok av meg? Åh, den følelsen av å liksom sove første natta i ny leilighet, den er helt, altså den følelsen er helt amazing. Jeg savner den følelsen. Det er liksom, du våkner opp og ser meg sånn. Ny leilighet, jeg følte jeg hadde fett. Jeg våkner opp her, så var jeg bare sånn, følte meg at babyen min var litt trøkket, så jeg våkner opp. Nei, det var en veldig dårlig sammenligning. Jeg bare sånn, wow, it's brand new. Ja, ja. Ja, men det er jo så deilig. Du våkner opp og ser noen sånn, nå har jeg kjøpt, nå bor jeg her. Det er leid, eller hva faen man gjør. Kjøpt noen maling og noen tester og sånt. Jeg vet ikke, skal vi gjøre det i dag, eller? Jeg er ikke litt åpen for alt her. Hei, hei. Åpen for alt. McDonald's! McDonalds med gjengen! Yay! Du får ikke være med bak i der! Du må holde deg privat, kjenner du? Hemmelig. Hemmelig.
Nå jeg hjemme. Jeg har påført den nye Tan Revel Pro-en, som jeg har kjøpt helt selv. Fine penger, fordi jeg elsker Tan Revel så bra. Og jeg pleier jo bare å samarbeide med ting jeg faktisk liker, og ting jeg faktisk kan stå for. Og sånn som for eksempel X-Lash og Tan Revel da. Åh, jeg bruker det hver dag! Nei, kanskje ikke hver dag da, men jeg tar en liten pause innimellom. Det jeg har gjort i dag, jeg har vært med en rundtur til Hanna etter vi trente. Så har vi vært innom Fargerik i dag, funnet farger til leiligheten til Hanna. Vi har vært innom Bohus, Scheidar, eller var det Jysk? Jeg vet ikke. Og så fikk jeg kjøpt det her på Jysk, tror jeg. Sånn duftpinner med noe oljegreier. Det var deilig, jeg trengte litt duft på badet. Så det var fint at jeg fikk kjøpt. Og så kjøpte jeg en ny rye til kjøkkenet, som jeg har byttet ut nå tre ganger, for jeg finner aldri en fin rye. Og denne var fin, den bare er jævlig kort. Så her er den. Du er, fy faen liksom. Ja, ikke sant? Det var den rya. Jeg har egentlig ikke, eller jeg har nesten ikke vært hjemme i dag, som har vært sykt deilig, fordi for det første vi har fått inn en treningsøkt. Vi har jo ikke trent på over en uke. Så ja, jeg spiste McDonald's, eller vi alle spiste Mac'en. Det føltes ut som at jeg var litt på sånn shopping med mamma og pappa langt bort, og bare måtte inn i McDonald's fordi vi var så sultne. Egentlig gjøre ingenting, for i dag så har det vært en veldig deilig dag. Jeg har gjort jobb. Alt sånt er egentlig før og etter jeg trente, og så har jeg hatt resten av dagen bare til å gjøre det jeg har lyst til, så det har vært sykt digg. Og i morgen så skal vi tatuere oss, både Hanna og meg, og venninna vår Amalie. Så det blir gøy! Og jeg gleder meg til det. Får vi sett Frankemann igjen. Og så har jeg fått bestilt noen julegaver. Kjøpt julegaver til han Sibar. Jeg har bestilt julegaver til mamma fra pappa. Og så har jeg skrevet ned en god del av ting jeg skal gi til familie. 17. desember! Yeah! Herregud, den Tan Revel-fargen ble så sykt mye finere enn den bittelille. Wow! Så jævlig jevnt! Det legger seg ikke noe ekstra i barten eller rundt nesa. Altså, det her ser så bra ut. Men jeg satt og tenkte sånn, skal jeg vente til jeg har fått samarbeid med dem igjen? Eller skal jeg bare kjøpe den selv? Så bare kjøpte jeg den selv. Mim. Enda sånn bitteliten vibrator. Du, man kan trykke der, og så har den litt rubler. Og så kan du ha fingeren sånn. Den skal nok ikke jeg bruke. Du liker ikke dildor. Se på han. Du liker ikke dildor. Det er ikke til deg. Det er ikke til deg. Nå har jeg fått sminka meg litt. Vise outfit nå. Jeg har denne. Den er vintage. Den her kjøpte jeg fra en vintage. Jeg kjøpte den på Tice. Det var det jeg gjorde. Ikke lure noen. Kjøpte den på Tice, brukt i fjor. Så har jeg bare en plain hvit t-skjort under her. Som er bestilt på Junkyard. Så er det disse Sweet Skateboards Big Skate buksene fra Junkyard. Så jeg er 12 år gammel gutt i dag, som vanlig. Og da tenker jeg, vi bare åker. Nå skal jeg ta bussen til Amalie, så går vi sammen dit. Kjennes det bra? Kjennes det bra. Nei. Det vondeste jeg har tatt der, den er jo sommerfuglen under her. For det tok så lang tid. Ja. Og da ble det sånn ømt, og det ble sånn irriterende til slutt. Det ble sånn, Wow. Bare Linus i hele dag, for at jeg går selv som en Eskimo. Men nå er jeg på vei hjem. Klokka er vel der, men jeg er litt. 8 eller noe, kanskje. Jeg hadde en kjempehyggelig dag, både hos Frank. Jeg har vært med både Amalie, Hanna, Sara, Frank så klart. Og så var jeg med Linus etterpå. Etter jeg tatuerte meg, så dro vi bare rett på julegaveshopping. Og så spiste vi, drakk bubble tea, og så spiste vi thai. Det var jævlig godt. Det vil bli veldig deilig. Og nå skal jeg på butikken og hente en pakke. Redigere vloggene. Så ønsker jeg. Jeg skal ha ingenting her. Jeg har ingen planer. Jeg skal liksom... Jeg har seriøst ingen planer. Det eneste planen jeg har er å redigere vloggene. Så jeg har lyst alt på grunn av korona. Jeg hadde ikke lyst til å dra på julebord eller noe sånt liksom. Så vi får se. Så jeg er snart hjemme. Går inn med sketchy parken på Whiteholm.
får man koronavaksin av dose 3 for en liten øre, kan man si. Det er så deilig med Balenciaga. Ja, nå hadde jeg tenkt å vise dere tatueringene, men den blekken har gått helt ut. Og Frank sa jeg skulle ha på plassen til i morgen, så da får jeg ikke ordentlig vist det. Men her står det girl power, fordi jenter er best, ferdig. Og her er det... Åh, det er så vanskelig at dere ser ikke, men jeg tror jeg har en video på Snapchat fra den her. Nei, men dere så det visst, da har jeg vlogget hele dagen. I hvert fall de blomstene da, det er tre forskjellige blomster, tror jeg. Hvis ikke det bare er to, usikker. Og så er det et plaster. Og så har Hanna skrevet med sin håndskrift under «Det gror». Fordi det er en, for meg da, så er det her en mental helsetatuering. Litt sånn som den her, «I hope your flowers bloom». Fordi jeg tenkte blomster er veldig fint, og blomster er en metafor for psykisk helse. Og så er det plasteret over, fordi når man får et sår, så plasterer man det som regel hvis det blør og sånt. Og så skrev jeg «Når det gror». Fordi det gror. Sår gror alltid, og det samme gjør det med helsa di. Det kommer til å gå bra. Det går alltid bra. Om ikke det går bra, så går det over. Jeg er veldig opptatt av psykisk helse og mental helse. Det var derfor jeg tok den. Jeg synes hun bare hadde et sykt fint budskap, og det at jeg skrev under det gror, eller Hanna skrev da. Men det under tenkte jeg å legge på, for jeg synes det var så sykt fint å ha litt norskt også, for jeg har bare engelske ting. Så det var det. Nå skal jeg bæsje, og så har jeg fått noen julegaver i posten. Kjøpte også litt julegaver med Linus i stad, til pappa blant annet. Ja, det var egentlig bare det jeg kjøpte. Jeg skal ta litt pyrosepp på piercinga mi som jeg tok. Og så skal jeg egentlig bare redigere den vlogmessen her. Jeg tenker å ha en oppdatert tatueringsstory, for nå endte... Jeg tror jeg telte tatueringene. Hvis jeg telte dem riktig, så har jeg 32 eller 33 tatueringer nå. Fordi jeg har jo patch sleeve som ikke er ferdig. Altså, jeg har jo masse tatueringer på den armen her. Den er jo langt ifra ferdig. Skal putte inn litt småtteri og sånt. Men så begynte jeg også på den armen her. Jeg er en tatted girl om noen år. Og så kommer jeg til å sitte på kamerahjem og tenke, fy faen, jeg gjorde akkurat det jeg hadde lyst til, og jeg levde et jævla fett liv. Jeg skal ha en oppdatert tatueringsstory. Det kan når jeg tar det i neste vlogg. Det hadde jo vært litt kult det. Bare gått gjennom alle tatueringene mine, for det er en god stund siden jeg hadde det på YouTube. Nei, nå må jeg drite. Jeg kjenner det presse på her. En sånn leppestifte bæsj. Bæsj & Carrie. Hepp, hepp. Vi snakkes i neste vlogg. Right, guys. Hepp.